Hej! Idag är måndag, ny vecka, nya möjligheter. Alltså, vad säger man för någonting? Idag är det måndag. Jag, alltså klockan är nu 12:30. Jag ska möta Josefina, alltså ny manager min. På lunch. Vi får liksom blivit kända och ha en lunch sammen och så. Efter det så ska jag på ett möte med Icon Beauty, alltså sminkmärket mitt. Hvis ikke dere vet det så har jag ett sminkmärke plus skincare-märke. Så ja, Icon Beauty, check it out. It's amazing, I love it. It's vegan och det är rimligt och det är sjukt bra. Så jag tittar in på köket till någon av mina grannar så och det blir lite långt. Imorgon däremot så ska jag till Tønsberg för att jag ska bli fullvaccinerad. Jag gläder mig så sjukt. Alltså vilken flex är det inte att bli fullvaccinerad? Största flexen i världen. Och så ska jag äntligen till frisören. Fy fan, jag gläder mig. Gläder mig så jävligt att dra till frisören. Så vi väntar till imorgon med att fortelle vad jag ska göra hos frisören bara för att vara lite extra jävlig. Men alltså, ni ser ju eftervuxen här är ju ganska svår. Extensionen hänger seriöst så långt ned efter alltså det har vuxit ut så mycket. Jag bara gläder mig till att få nytt fresh hår. Var så följ mig själv igen. Jag ska i alla fall gå och jag ska spisa på Amerikan. Ett land vart var är inte så känt på restauranger och sånt i Oslo. Det är liksom det jag bryr mig minst om, men jag har i alla fall bara på mig en poloskjorte som jag köpt på Past Vintage. Väldigt fin sån krepp svær poloskjorte bare, og så har jeg på en crop top fra Zara, jeg ganske sikker på, og en bukse fra Weekdale, og det her er Rove. Nei, det var Rail? Rove? Vet du hva? Jeg er usikker på hvem av de buksene det var, men det er veldig glad i den buksa her. Da skal jeg bare vente til jeg skal dra og spise lunsj. Jeg tror ikke jeg får filme noe særlig av det, men jeg skal i hvert fall ha kamera med meg tilfelle filmefelle. Så sliten. Jeg merker liksom sånn at jeg ikke vant til fysiske møter, og jeg blir så drained of energy når jeg har møter og fysiske ting. Altså, jeg blir helt... Så dere det? Det var kaldt. Nå har jeg vært også kjøpt ingredienser til salat jeg skal lage til middag i dag. Jeg bare vet ikke, jeg var ikke sånn kjempesulten, men jeg må få i meg noe mat. Så vi kan gå gjennom den. Fy faen, jeg er tørst. Jeg er bare den astmaen min, eller angsten min. Jeg kjenner den skikkelig når jeg skal gå alene et sted. Jeg bare har så lite selvtillit. Hvis noen har møtt på meg på gata her i Oslo, og tenkte at hun der har selvtillit, så faker jeg det så jævlig, ass. Jeg går rundt og er sånn, jeg er så stresset, jeg tør ikke å møte blikkene til noen. Og det hjelper så sykt med solbriller og earplots. Fordi jeg føler at da ser ingen meg. Jeg bare vet ikke, jeg må skjerpe meg skikkelig der. Noen dager som er skikkelig vanskelig å gå ut i offentligheten alene på. Jeg bare går så jævlig fort liksom, så jeg slipper å stoppe å tenke. Og jeg bare går dit jeg skal. Stresser bort, hører på drithøy musikk. Altså, jeg tror jeg går kappløp med meg selv. Det resulterer i at jeg er drittslitt når jeg kommer hjem. Men nei. Hva skal jeg si? Jeg ville bare påpeke deg at hvis du også er liksom angster en del for å gå alene rundt i byen og sånt, og det er ubehagelig, og du bare kjenner pulsen stige med en gang, og du sliter med å puste liksom, så er du ikke alene, for jeg er sånn der veldig ofte at ja, hvis det ikke er sånn, da er det en jævla bra dag, ass. Da er det en jævlig bra dag. Nei, så jeg kjøpte Oatly i kaffemelk, slangagurk, skjære tomater, hjertesalat. Det er litt irriterende at det er to hjem, sånn, for jeg klarer aldri å spise det opp. Sånne her oliven, som er økologiske grønne med stein. Helt sykt gode å snakke på. Fy faen. Kikkerter, økologisk. Paprika. Og halloumi. Jeg skal lage halloumi-salat. Hanna har frelst meg med halloumi. Det er vel laget av ost, egentlig. Det er laget av cows, goats and sheep milk. Takk for at du tar av meg all sminka, da.
Ja. Takk. Sånn ble den scenen ut. Det er litt kikkerter. Halloumi. Bare goodies oppi her egentlig, så nå skal jeg kose meg. Ok, nå gjør jeg hudpleierutina mi. Bruker selvfølgelig Icon Beauty, eller mitt eget skincare merke linje. Med deilig vitamin C. Det hjelper mot masse huden. Snakket om det før. Og de lukter veldig, veldig, veldig godt. Nå er klokka 10. Jeg har vært våken noen timer. Jeg skal jo til Tønsberg i dag for å bli fullvaksinert. Og fikse håret. Det trengs. I dag så skal jeg bli blond igjen. Jeg bare kjenner at det er et land som mangler. Og det er personligheten min. Så da må man få tilbake dem. Jeg skal i hvert fall, jeg tror vi skal stripe håret mitt. Vi har også satt, eller bestilt nye extensions som er blonde. Blonde, lange extensions. Jeg tror de er bestilt i 55 cm. Nesten en meter med hår. Så jeg har vaksinetime 14 et eller annet. Det er ikke så farlig når jeg tar den vaksinen i dag, bare jeg tar den i dag. Jeg var litt sånn, skal jeg gidde å sminke meg i dag? Men jeg vet at jeg kommer til å føle meg litt bedre hvis jeg bare har på litt grann sminke. Fordi i dag er en stor dag. Jeg har lyst til å pynte meg for å ta den vaksinen. For meg så er det a big step for everyone. Jeg har på meg det her. Jeg har på joggebukser fra Jaded London. Crop t-skjorte fra Zara. Nå har jeg sminket meg. Bare tatt på litt base og mascara. Ikke gjort noen ting med bryna. Men jeg gleder meg til å få tilbake personligheten min. Jeg føler jeg er mer morsom. Føler jeg er mer vågal. Føler jeg er mer crazy med blondt hår. Nå skal det brune her vekk. Og jeg har hatt brunt hår med moneypiece i nesten et år. Nå står jeg der jeg skal ta vaksina. Så jeg tenker at vi egentlig bare snakkes etter vaksinering. Når jeg er fullvaksinert. Nå er jeg fullvaksinert. Nå skal jeg kjøre rett ned til Tango frisør, og så skal jeg til frisøren. For en bra dag. For en bra dag. Oppdatering på vaksina, så har jeg begynt å få vondt i armen, eller blitt sånn støl vondt i armen og verke litt. Det er det eneste hittil. Nå er klokka 11:30 på kvelden. Det ble jævlig sent, sånn går det. Beauty takes time, you know. Ses når jeg er hjemme, eller i morgen, jeg vet ikke hva. Hei sånn! Nå er det dagen etter. Jeg tenkte å ta meg en dusj. Formen min er litt sånn, jeg vet egentlig ikke. Jeg er veldig støl i armen i dag. Det var verst når jeg våkna, nå var det litt bedre. Ellers så er jeg litt varm, men det er egentlig bare det. Det er så uvant, jeg har så langt hår nå, ja. Og det er blont igjen. Jeg klarer ikke helt å vende meg til det, for å være helt ærlig. Jeg tror det blir bedre etter en vask. Jeg vil også bare si en ting jeg fikk med hjem fra Tango frisør, og det var Amy, fra Vella, sin Mystify Me Strong. Dette er den beste hårsprayen jeg noen gang har prøvd. Jeg brukte den som er oransje, men den er litt sterkere. Jeg likte den her mye bedre for mitt
tynne nordiske hår, jeg vet ikke. Er litt slapp i dag, ja. Så nå skal jeg bare dusje. Har litt vondt i halsen også, faktisk. Jeg skal dusje, og så er jeg nødt til å redigere på en video. Jeg bare føler at jeg kommer til å bli dårlig, altså neste timen eller to. Fordi jeg kjenner at jeg begynner å bli veldig varm. Vi tar tempen bare sånn tilfelle. Tilfelle og feberfelle. 37,5, og når man tar tempen i munnen, så skal man legge på 0,5, som betyr at jeg har 38 feber. Så litt feber har jeg, men jeg er i hvert fall ikke 39 enda. Men jeg er i hvert fall fullvaksinert. Hei, hopp din flusopp. Nå er det onsdag. Nei, prank. Det er torsdag, og klokka er nå halv. Nei, den er kvart på tre. Greia er det at i går så ble jeg ganske dårlig av den vaksinen. Jeg fikk litt feber, ikke sånn sjukt mye. Jeg fikk sånn 38 feber eller noe. Og så har jeg hatt... Eller i går så hadde jeg veldig vondt i armen. Nå er det bare vondt jeg tar der. Men jeg har fått så hovne lymfekjertler under armen her at jeg måtte ta meg Paracet i dag, liksom. Så vondt var det. Det var sånn, det ble irriterende vondt, liksom. Det stikker. Det jeg har gjort i dag da, er det at jeg har sminket meg litt sånn, fordi jeg skulle møte min nye regnskapsfører i Oslo. Og så kom vi også til den konklusjonen, og det visste jeg måtte si. Vi har tenkt på å opprette det selv, men at vi skal opprette AS, så... Etter hvert så kommer det til å hete Amalie Olsen AS. Så det er ikke så mye, det har jo ikke en dritt å si for dere, men for meg så er det en forandring og noe fint for meg da. Med min økonomi og litt sånn der. Det blir veldig spennende, så jeg likte han regnskapsføreren veldig godt. Vi har samme etternavn nesten, bare at Olsen er ikke etternavnet mitt. Det er mellomnavnet mitt, men jeg har hvertfall. Så det er egentlig det jeg har gjort i dag. Sminket meg, vært hos regnskapsføreren. Ellers enn det så kommer Milda til meg etter hun har vært hos frisøren. Jeg merker at jeg er liksom ikke helt i form i dag. Jeg er litt sånn sjøsjuk, om det går an å si. Svimmel, litt sånn fjern. Så ja, i dag så kommer jeg bare til å sitte med liksom... Jeg skal kontakte banken med altså AS-greiene mine og få det. Det er ikke så mye annet som skjer i dag. Jeg er bare litt frysende av meg også. Nei, ikke noe feber, så det var deilig. Men jeg tenker allikevel at det er lurt å ta det litt rolig, i og med at de lymfekjertlene svir og gjør vondt, holdt jeg på å si. Og, eller kjertlene, det er jo bare på denne siden som jeg tok vaksinen. Jeg leste at det er normalt å få hovne lymfekjertler når man har halsbetennelse, eller når man tar vaksinen, så det er også det som... Fun fact, hvis du har hørt at man får større pupper på Pfizer-vaksina, så er det fordi at lymfekjertlene kan bli hovne og dytte puppene. Du får ikke større pupper, og det varer ikke mer enn noen uker, og så er det ferdig, liksom. Nei, det er veldig kjedelig det her, altså. Dette har vært en kjedelig... Nei, det har det ikke. Det har vært en veldig gøy uke, for jeg fiksa håret, jeg har tatt vaksina. Det siste jeg vil høre er sånn, jeg vil ikke ta vaksina, for jeg blir dårlig. Ja, bitch, du blir dårlig, hva da? Et døgn, kanskje to. Synes ikke du det er verdt det, for å delta på den dugnaden? Jeg tenker at vi får bare oppdatere hvis det skjer noe mer. Musikk